Hallo, motherfuckers, og velkommen til Litt Lang Lunsj, episode 9. Og hvorfor i all verden du så godt humør, Joakim? Hvordan det mulig? Har det skjedd noe supergøy? Og det jo egentlig ingen grunn til å være så glad fra start. Altså, det jo ikke skjedd noe rett før jeg begynte å snakke i mikken nå, som var en sånn, wow! Bare... fornøyd. For det jo egentlig ingenting å være glad for. Egentlig ingenting. Det kanskje da man bikker over, da man blir sånn innekatt. Psykopat? Eller psykopat? Man må velge. Men at man, kanskje det bare bikker over. Du ser jo folk som bare ler hysterisk midt på gata, som du skjønner, her det problemer. Kanskje det en sånn tumør jeg har i dag, at det bare har bikket over. Men dette da den vanskelige episode 9, og kanskje det en overkompensering for at det ikke ble noen episode forrige uke, som jeg beklager på det svakeste. Altså, det bare lot seg ikke gjøre. Men fra nå, jeg gir ikke å love noen ting. Prøver, altså det, nå det onsdag, og neste onsdag skal det også bli en podcast. Relax, don't do it. Wants to get into it. Hva heter det igjen da? Det her 80-talls musikkreferanse. Frankie Goes to Hollywood heter den. Jeg tror jeg aldri hørte noen flere låter av de. Han, Frankie. Her man var flere enn en. Anyway. Men det i hvert fall, snart det Halloween, folkens. Det Halloween-uka. Den dagen i året hvor vanlige folk gærne og kler seg ut, og går dra på fest, vet du, hvor man kler seg ut i kostyme. Det gøy, da. Det gøy, og man kan være noen andre. Og det, hvem liker jo ikke det? Alle jo, man jo forskjellige versjoner av seg selv i forskjellige settinger. Altså, du jo en annen person på jobb enn du foran foreldrene dine, eller foran kjæresten din, eller i din første homoseksuelle erfaring. Men i hvert fall, Halloween. Det hva kostymen i år? Dette motinnslaget i Litt Lang Lunsj. Hva årets kostymetrend, Joakim? Nei, det skal ikke bli det, men det jo det. Altså, jenter kler seg jo som sexy eller slutty, et eller annet. Sexy politi, sexy vampyr, sexy zombie. Og gutta prøver også å tøffe seg opp litt, at jeg har kledd meg med en inni hodet, så tenker de jeg litt superhelt, så derfor går de for kanskje Captain America kan være hot i år, på grunn av alle Avengers-filmene. Adventures. Ja, det høres langt ut. Eller Zorro, eller så det Admiral, altså litt for mye sånne kule greier, og så det Pimp, jo noen klassiker. Og det helt sikkert et eller annet sted en fyr som kommer til å komme i Borat badedrakta. Og det ikke, og det ikke retro nok til at det kult, eller så trendy nok at det døvt. Det bare døvt fordi du, hva du prøver å si, du klær deg som en film som var en supertrend for litt år. Altså, glem det. Eller så det bare sånn, du har kjøpt deg, det kostymen jeg har for alltid. Nå har jeg alltid Borat. Nå kommer Joakim som nå kommer Joakim med Borat. Men jeg tenker jo at brodden har liksom gått litt ut av hva du klær deg ut som. Altså først skulle det være skummelt, nå skal det være bare litt kult eller sexy eller... Ja, det blir liksom ikke skummelt. Hvorfor klær seg ut som noe som skummelt? Så jeg ble nesten redd når jeg sa det. Så for å klede deg som Olav Thon, for eksempel, det skummelt. Mann tusen år. Det Nosferatu. At Olav Thon, nesten du lurer på, finnes Olav Thon, eller det bare en karakter? Det skjult teater for folket? At Olav Thon egentlig døde for 30 år siden, og så det en fyr som har tatt over skjult teater. Kanskje Mats Sadler som gjør Olav Thon? Hvem vet? Det var i hvert fall ikke han som spilte Vinny på komiprisen, hva han heter fra lange flate baller. Det hadde ikke han klart å pulle off. Long time. Eller hva med å kle deg ut som en positiv graviditetstest? Det skummelt! Og så kan du gå rundt
Å ta folk på tissen. Nei, ok, det trenger du ikke nødvendigvis gjøre, men du kan gå rundt og si gratulerer, du er gravid. Tenk deg det. Det er jo horrormovie i seg sjøl. Eller for eksempel kledd deg ut som en småbarnsfamilie på kafé. Det er jo kjempeirriterende. Hvorfor er de der? Gjør ting med ungene dine som ungene liker. Ikke? Så du skal ikke være Men vi skal ta en liten cappuccino med ungene mens de sitter og bråker og hamrer på bordet. Og ødelegger for de andre voksne. Hvis vi skal ha et grusomt liv med våre unger, så skal vi i hvert fall dele på de ungene, sånn at resten av samfunnet også kan få en del av den møkka de gjør. Eller hva med å kle deg som det norske landslaget? Eller så kan du gå litt mer lokalt, altså Brann-spiller. Det er jo ganske horribelt. René Zellweger. Kle deg som René Zellweger. Og da tenker jeg ikke på utseendet fra som alle medier har blåst opp med. Er dette René? Hva har skjedd? Hun har tatt Botox og syre i ansiktet. Nei, kle deg ut som karrieren til René Zellweger. Den er horribel. Eller DJ Evil, Djevel. DJ Evil. Ja, ok, dårlig ordspill, det er sikkert, men eller ikke bare sikkert, jeg vet jo at det er dårlig ordspill. Fordi med en gang jeg tenkte, så var det gøy, og så ble jeg sånn Joakim, det der er lamt. Men det er altså DJ, om da tenker jeg, da har du han fyren på eller, tenk å være DJ-en, du kan være han fyren på fest. Kle deg som det. Dette er Halloween. Act, kostyme, tips. Kle deg som han på fest, som alltid tar du musikken, og så spiller du bare Kygo! Bare Kygo. Bare panfløyte, soft pop. Altså, Kygo er et resultat. Altså, det er jo temamusikken til generasjon prestasjon. For det er altså, jeg blir så, generasjon prestasjon, hva er det for noe tull? Det er så mye valg der ute. Det er så problem, det er så mye krav. Men kravnivået du legger det på, er hvor mange likes du får på bildet du legger ut på Instagram. Altså, det er jo ingenting. Det er jo ikke noe innhold i det du klager over, og det er med Kygo. Kygo personifiserer med musikken sin akkurat det som er problemet med generasjon prestasjon og kids. Det er sjelløst. De har ikke opplevd noen ting. Det er, altså, folk er jo ikke gærne lenger. Det viser seg jo at de drikker mindre, og det er mindre opprør mot foreldrene sine. De har jo blitt helt sedate. Og da blir det for dumt å høre om generasjon prestasjon syte over at ting er så vanskelig. Ja, men så drit i hva folk mener om hvilket yrke. Altså, det er så vanskelig å vite hva jeg skal bli, hva foreldre Jeg har lyst til å bli noe jeg vet ikke hva jeg har lyst til å bli. Nei, jeg vet ikke hva de klager over engang. Jeg blir bare så irritert når jeg hører generasjonspresset. Jeg så jo faktisk en sånn ikke dokumentar, men en VG-debatt som de sendte om generasjonspresset. Det sitter mange mennesker som prater om kroppsidealet og forventningene fra foreldrene. Og så satt tre sånne ungdommer som representerte ungdommer som ble alt som var like klein som det høres ut som ungdommer. Vi har en gruppe med ungdommer, og så har vi eksperter på forskjellige. Vi har en psykolog, og så har vi en som har dame som har gått på en smell. Det var nesten bare damer, da. Og en dame som lagde en dokumentar om når hun møtte veggen. I hvert fall. Det er klaging om ingenting. At det er så mye valg. Altså, er det et problem? Altså, problemet er jo ikke at det er så mye valg. Problemet er vel at du ikke har fått det. For folk kan jo ikke oppdra unger. Jeg tror det er der ligger. At foreldrene ikke klarer å gi ungene noe verdi og selvfølelse. Det handler jo ikke om at du skal gjøre noe for at du får like eller få skryt. Du skal gjøre det for at du liker det. Så derfor må du bare finne ut hva du liker å drive med. Så som foreldre så må du bare oppmuntre de til å fortsette med det de driver med. Som de liker å gjøre. Se for å Blir bare irritert. Men i hvert fall, bryte av hele tiden med Kygo-musikk. Jesus, det hadde vært et helvete. Eller trubadur. Komme på Halloweenfest som trubadur og ødelegge alle låter med wacky versjoner av de. Sweet Home Alabama. Så tjukk du har blitt. I en sånn herlig miks. Det er en megamiks med låter som har smelt sammen. Så du plutselig så går du over i Eminem. Låt fra Så tjukk du har blitt.
Og nå skulle jo sikkert noen ønske at jeg var god til å imitere, så kunne jeg gjort det. Kunne jeg vært Gustav Nilsen og Paul Håvard Østby eller Valen og bare gått over. Hvordan ville det høres ut? Det er ikke sånn jeg jobber med humor, folkens. Jeg gir dere ideen. Dere må spille den medleyen i huet sjæl. Jeg sitter ikke her og gjøgler med tullelåter, løsnese og parykk. Men hva gjør emoene på Halloween? Kler de seg ut som vanlige folk? Er det det at de kler seg ut som BI-studenter og er glad? Det kanskje det er det der. Vi er bare glad. I dag skal vi være glad. Ikke noe gråting i dag. Nå er det bare latter, fjas og tant. Jeg vet ikke. Hvor går de alle emoene på samme? Det er morsomt, da. Det er den ene året det emoene er på fest, hvor alle ser ut som vanlige folk. Men Halloween er jo også en perfekt anledning, som en dag hvor man kan bruke for å lære noe om hverandre. Altså, la oss si, Halloween kunne vært en dag hvor du da bytter kjønnsrollene bytter, sånn at mennene blir denne dagen så er det kvinnene som er sjef med Eller sjef, jeg deler så, det er ikke det, men at En god idé kommer helt feil ut nå. Hvor er du skal med dette, Joakim? Nå høres du ut som du hater kvinner. Eller at du er veldig konservativ i forhold til kvinnerollen. Og det er ikke det. Men hvorfor ikke Ok, gå an, la oss bare starte med mennene. La de skal være sluts, bli sett på som sluts. De skal bli behandla som at de er mindre verdt. En sånn kjønnsrollebyttedag. For det hadde vært bra, tror jeg, for menn å bli objektifisert en dag. Kanskje det burde være lenger. Kanskje en uke. Jeg har tenkt på det noen ganger. Og igjen, ikke døm dette for at jeg mener noe gærent om homofile. Men jeg syns julebordstid kommer jo om ikke så altfor lenge. Og det er den jævligste tiden i året i den forstand at foreldregenerasjonen vår, nå er jeg kanskje for noen som er 20, så kunne jeg vært foreldregenerasjon, men de som er da 35 pluss, nei, ok, jeg vil gå enda høyere, 45 pluss, bare for at jeg i hodet mitt må plassere de som eldre enn meg. 45 pluss, alle de som klager over russetid, at ungdommen ikke tar ansvar, at ungdommen drikker for mye, da skal de gå ut og drite, da. Det er jo ikke noe eklere enn 60 år gamle menn som er sjefer, som blir drita på julebord og blir upassende grisete, som blir sånn sexmonstre, liksom. Det er så grusomt. Sitte på nattbussen. Jeg husker da jeg bodde i Drøbak tidligere. Nattbussen i julebordstiden, det var helt grusomt. For fylla med hjemgamle, det takler man. Eller det takler jeg, fordi de kan jo for så vidt drikke på sitt vis. Men når de på 60 skal drikke som de husker hvor mye de tålte når de var russ, og det er der det nivået de kjører på med en gang. Det er det helt jævligste. Og det er det òg. Hvis du er den nye kvinnelige ansatte i firmaet, så skal alle prøve seg på det. Alle menn skal prøve seg på det. Det er så Det lavpunktet i norsk kultur er julebordstid. Så det jeg har tenkt, at de som er sånne mannlige pervogriser, bør sendes på homseklubb. Fordi når de kommer dit, så er det ingen som vet hvem det er. Og de er bare sånn Å, hvem er dette stykket kjøttet? Og så blir de objektifisert. Så får de det samme snudd mot seg. Og kanskje forstått det er ikke greit å bli sikla over. Å stirre i kliversen, ha dårlige sexvitser, hinte om oral sex. Man må skjerpe seg litt mer. Så det kunne Halloween vært. Da. Kunne vært en anledning for oss å lære litt om hverandre. Ok, hva er det som skjer her? Hva er det som skjer her? Nå skjer det ting på andre siden av gården her. Fordi, som jeg har sagt om før, jeg bor jo ved studentboliger, så jeg har utsikt til studentliv
Jeg ser inn i soverommet til folk, studenter, og kjøkkenet deres. Det er et sånt rom til én. De deler tydeligvis. Det er to og to i hver leilighet, skjønner jeg da. Det er rommet, og så er det kjøkkenet, og så er det et annet rom. Og her i øverste etasje så er det to damer som, eller damer, to jenter som bor. Og nå er det en fyr med hettegenser der, og nå er klokka 11 på formiddagen, så jaså, ja, du har kjæreste, du. Det hadde ikke jeg. Så du tar den, du. Det er ditt svar på at greit, da må jeg kanskje oppføre meg litt annerledes i dette vinduet, nei da, framover. Men det er sånn venninna hennes da, som bor på Ensveien. Hun ser veldig fin ut herfra, fra 20 meters avstand. Og det er jo sånn, ikke sant, det er ikke alltid gardinene er igjen, så det er klart man får jo noen gang med seg at man ser jo inn i et akvarium med mennesker. I dette tilfellet ett menneske som ser herfra ganske pen ut. Og så går man jo jeg skjønner, altså, Og det her er like upassende som det høres ut som, men det som er irriterende, er jo at hun går noen ganger rundt i denne BH-en sin, da, ikke sant? Og jeg som mann har jo ikke noe motstandskraft til å ikke se når det er potensielt å se en pupp. Det er helt umulig, det. Der vil jeg skylde på naturen, rett og slett. Det er ikke Joakim. Joakim er ikke en sånn type som må få med seg pupp. Det er menneskekroppen Joakim bor i, som må se dette. Det er hjernen hans. Han har ikke noe kontroll over det. Så ikke skyld på Joakim. Dette er mor natur og dens regler som gjør det. Og det som er at noen ganger så tar han for gardinen, men ikke helt. Så det er en sånn gløtte der, og det er så irriterende, fordi da er det fortsatt mulig at jeg kan se noe. Hadde det vært helt trukket for, så hadde jeg bare, da hadde jo hjernen min tenkt, ok, der er det ikke noen muligheter lenger, ignorer. Men når det er en åpning på 10 cm, som betyr at jeg kan se en millimeter pupp, så er det fortsatt en del av hodet mitt som er sånn, sjekk innom det vinduet, og så gjør jeg et eller annet, så bare hjernen igjen, sjekk innom det vinduet, i tilfelle. Og hva skal jeg få ut av det? Jeg vet ikke, men jeg kan ikke gjøre noe med det. Det er som å bli tatt over av noen som ikke er deg, og som styrer kroppen og øynene dine. Så sorry til alle der ute. Det er ikke meg. Det er the nature. Men når vi er inne på klisjeer, altså Halloween-klisjeer, så jeg har nå blitt en del av en klisjé, og det er personen som sitter alene og jobber på kafé. Jeg er blitt han. Og jeg liker det. For jeg er jo inne i den leiligheten store deler av dagen. Og det er jo ingen andre her. Det arbeidsmiljøet i mitt hjem er ganske begrensa. Så da er det jo naturlig, og det har jeg, nå har jeg lest meg opp da, vet du, på Wikipedia, da, ikke det. Men det er leste et eller annet sted at det er av alle husholdninger i Oslo, så er det 50% av husholdningen som er singelboende. Så det er klart at du merker jo det at alle kafeer har jo blitt nå en stue hvor folk drar til. Fordi folk trenger å se andre folk. Man sitter jo hjemme og er deprimert, kanskje med katten sin, hvis du er så heldig å ha katt. Ellers så må du jo gå ut. Og det er ganske Det slår meg som at og nå syns jeg liksom folk er altfor åpne med hva de snakker om også. De sitter og har veldig private samtaler om livet sitt på kafé. Det er jo rart. Det satt en dame for to par dager siden, jeg var på Espresso House, som snakker om problemene hun har på jobben, og legger ut om en kollega hvor horrible det er og sånn. Har jeg nødt til å høre på dette her, liksom? Samtidig som jeg tenkte, dette er jeg nødt til å høre på. Så det er jo helt perfekt for å få ideer til standup eller humor, i hvert fall. Det er bare å sette seg der og så observere og bruke ørene. Og det er jo fordelen med å være skalla, ikke sant? Ørene er ikke tildekket, må ikke tildekkes, ACP-ete, av lue etc. hår. Ikke sant? De er spissa til perfection. Det er nesten som at det er genmanipulert for at jeg skal få med meg andre samtaler. At jeg er klona, kanskje. Det er akkurat som jeg er klona for å høre hva andre driver med. Igjen, naturen, det også.
Men det er jo så mye folk og, som er med den Halloween-kostyme, kler seg som småbarnsforeldre, som er på kafé. Det er et problem. Altså, du skulle sitte og skrive, og så kommer det en, to voksne og tre barn og setter seg ned ved siden av og har som om de er hjemme i stua. Har med litt Lego, de har med litt mat til ungene. Det er jo ikke der de skal være. Være hjemme eller gå ut på en lekeplass eller i naturen. Det er ikke kafélivet de ungene skal oppleve nå. Og det er det jeg føler litt med denne generasjon prestasjon tilbake til det, at det er, hvis du er på Starbucks, det er bare fjortisjenter der. Bare fjortisjenter. Altså, de gjør jo ingenting lenger. Det er bare å gå på kafé. Og, altså, det er, man er konsumenter, er det en som de leker. Altså, de har fått telefon, de har bankkortet, de har fått noen penger. Og så er de konsumenter. Det er den nye oppveksten nå. Det er ingen som leker. Hvorfor, du er 12 år, hva har du her å gjøre? Skal du allerede nå leke voksen? Det er jo kjemperart. Så det er jo flere kafeer nå som har blitt innreda som at det skulle være et kontor også. Det er jo god arbeidsplass, det er bra med lys du får. Det er som å, i stedet for å betale husleie og ha kontrakt med et sted og ha et lokale, så drar du på kafé, og husleia di er kaffe macchiato eller med en liten kake til. Vanskelig ikke la seg friste av en liten kake. Eller for, i mitt tilfelle, te. Chai latte. Så det er jo sånn sett, det er jo ganske smart. Og så er det så mye folk også. Det er så gamle folk. 60 år gamle folk som går ut med småbarn. Altså er Du kan jo ikke være sikker lenger på at det første jeg tenker nå, er jo ikke at det er besteforeldrene. Jeg tenker at det er foreldrene. Det er sikkert ikke lenge før det kommer et blad vi over 60 som også er småbarnsforeldre. Jeg tror det bladet ville solgt i hvert fall like godt som kvinnemagasinet Fett. Så jeg må ha meg så jeg må, så jeg tar på kafé og går tur. Jeg går tur. Det er Katta er ute av sekken. Joakim går tur. Og gjerne med henda bak ryggen. Det er noe man forbinder med gamle menn. Og helt sikkert med rette, men fadere, prøv det, folkens. Prøv det. Det er behagelig. Altså, med tanke på du må, kan jo ikke ha noe sekk eller veske eller sånne ting. Du går freestyle, handsfree. Legg henda på ryggen og bare merk det drivet du får. Og du blir mer observant. Det er nesten, du går nesten litt sånn rundt og ser etter mysterier som du kan løse. Altså, det er fantastisk gåstil. Så jeg har jo egentlig en litt sånn fast rute. Det er jo, man blir jo vanedyr. Så jeg går liksom fra leiligheten min på Sankthanshaugen, så går jeg da til Alexander Kiellands plass, og så ned Løkka. Og det er litt problemet i Norge, for at det er liksom for lite. Når jeg sier Norge, så mener jeg Oslo, men Oslo er anyway. Det er for lite, for jeg skulle gjerne bodd i New York, hvor jeg kunne bare, der kunne jeg gått i timevis. Ikke bare fordi det er svært, men rett og slett fordi jeg synes det er veldig behagelig å gå og se på folk. Det er inspirerende, og du frigjører tanker, og det er, jeg synes det er veldig behagelig i hvert fall. Men i Oslo så er det for kort av hvert miljø også. At det er sånn, man snakker om Løkka, man snakker om Vestkant, men hvis du tenker på, er Løkka, det er jo 3 kvartaler med Løkka, og så er jo Løkka ferdig. Du går sånn ned Torvald Meyers gate og Markveien, så er jo du ferdig med Løkka. Og det er det som er litt synd, er jo at Akerselva går jo parallelt med Løkka, sånn at jeg må velge enten eller. Noen ganger har jeg lyst til å gå langs elva, men tenker jeg, da går jeg glipp av Torvald Meyers gate og Markveien. Og hva er det som skjer der? Hva er det jeg går glipp av da? Jeg vet jo ikke det. Men jeg er mer nysgjerrig på, jeg vil jo se folk, jeg vil se det yrende folkelivet der. Så jeg må velge. Det syns jeg litt synd. Skulle vært elva, og så Løkka, og så Men i hvert fall så ned Torvald Meyers gate, Torggata bortover, gå forbi det nye hipster-mekka, som er Youngstorget med omegn, liksom. Alle utestedene som er der. Og så Karl Johan, som er Oslos rennestein. Det er den kjipeste gata i Det er så synd at det er paradegata i Oslo. Altså, det er så grusomt. Det er bare narkomaner. Det er Jeg liker Oslo selv. Det er ikke, altså, jeg har all sympati og empati for de som mennesker. Men det er sånn, du har det, og så kommer de som er motstykket, som jeg ikke har empati for i det hele tatt, eller noe som helst respekt for, er jo de
som selger strøm, Nordfjord strøm, eller hva det heter for noe, Aftenposten. Og så er det alle som skal ha Røde Kors, som er en bra ting, men det er jo hele tiden mas. Og så står Mr. Orkester og spiller, og det er kanskje mest sjarmerende av de alle. Det er i hvert fall en act. Mr. Orkester, for den som ikke har sett han, det er en raddis på, jeg vet ikke hvor gammel han er, da. Slutten av 20-åra, vil jeg tenke meg. Som har alle instrumenter på kroppen. Tromme på ryggen, munnspill på sånn stativ, gitar. Og en sånn, vet ikke hva det heter, under foten som lager tsk-tsk-tsk-lyd. Hva heter det for noe? Symbal? Nei, gjør ikke det. I hvert fall. Og han har en greie. Det er sånn gateartist skal være. Men så kommer du videre, og så er det de som han andre raddisen på, 60, som spiller Bob Dylan-låter. Og så var det panfløyte, helvete, på altså det, panfløyte på ræva anlegg med diskant. Slik panfløyte er ment å høres. For det første, panfløyte skal ikke høres. Men når du går langs Karl Johan, så er det det, og så er det house techno-party på Jack and Jones, som har høyttaler ute, som spyr ut musikk. Det er det kaoset. Jeg tenker, det å være blind og gå ned Karl Johan, det må være som å bli banka opp, altså. Det, du får så juling. Så den gata er bare trash. Så det er, og det er så synd at turister som går der, tenker at det her er Oslo, det er jo ikke der du må gå. Kom deg på Løkka, gå i Bogstadveien eller på Bygda Allé eller noe annet. Altså, Karl Johan er trash i trash, altså. Og det er fullt av folk fra Hamar og Lille. Det går masse sånne damer i aldersjakke med kort, lilla hår, med rullings, med gubben. Og da er det riktig å bruke gubben. Så går en eller annen T-skjorte fra Dressmann med en skinnjakke over, og med en enorm vom. Kaptein Vom. Det er mitt stereotype bilde av folk som kommer fra Distrikts-Norge for å oppleve Karl Johan, og så tar de en pils på Scotsman, eller to eller tre brødre, jeg husker ikke hvor mange brødre det er i det navnet. Sitter der og tar seg en pils og tenker, nå er vi doing the Oslo experience. Og så går jeg da opp til Frogner, Frognerveien oppover, og Frognerparken. Opplever alltid noe nytt der. Og med å oppleve nytt, så bare ser på statuene og ser hvor bizarro det er. Gå tilbake til episode for noen episoder siden, Fifty Shades of Vigeland. Da får dere høre alt om Vigelandsparken. Og fra Frognerparken så går jeg ned Bogstadveien, som er der de pene, overfladiske menneskene er. Og det er jo der generasjon prestasjon er flest. Det er jo strigla, kjedelige folk som er deprimert for helt banale ting. Men hvis vi snakker om generasjon prestasjon, så var jeg på en sånn BI-arrangement. Jeg skulle gjøre standup, og hvor det var sånn case, altså folk skulle løse en case, og da inviterte de. Jeg tror de BI Fikset, tror jeg det het, og de inviterte folk fra Blindern, Handelshøyskolen, som skulle måtte være skape nettverk, da. Det er vel det som er ideen. Og så var caset denne gangen jeg tror det var to fyrer fra BI som har starta et firma som ga IT-tips eller IT-support for gamle folk. Var vel egentlig litt av konseptet. Så var oppgaven, hvordan kan vi øke kundebasen vår med gang i 100, liksom? Og det som var gøy da kom denne ene generasjon prestasjonsgruppa opp, som jeg nå kaller det, visste du ikke at det. Men i hvert fall, de kommer opp, og så skal de presentere hva deres forslag på hvordan dette firmaet kan skinne og skaffe flere kunder. Så sier de, ja, det er viktig at de skaffer seg en app, fordi det er så slitsomt å gå på safari og søke www IT, nå husker jeg ikke hva det er, greier, sett inn navnet på firmaet. Er det slitsomt? Er det kommet dit nå at alt må være en app? Det er det smarttelefonen har gjort, at vi forventer at alt skal bare være trykke på en ting som sier, som du bare gjør det, trykk her, sånn, og så gjøres det. Hvis ikke du gjør det, motgang. Å, så slitsomt. Da må jeg ha tre børn for å komme på safari. Først trykke på safari, så trykke alle de bokstavene
I forskjellig rekkefølge, i en spesifikk rekkefølge er det veldig viktig. Det er slitsomt. Ellers så kommer du ikke til riktig sted, ikke sant? Så du må ha akkurat riktig kombinasjon av bokstavene, og noen ganger så kan det være vanskelig. Er det orddeling her eller ikke? Du må, det er ikke mellomrom i IT, det er i nettadresse er veldig vanskelig. Det er jo alt skal være mellomrom mellom ord. Min imitasjon av en BE-student, ikke veldig bra. Men jeg henger meg opp i dette generasjonsprestasjonen igjen. Altså fordi i denne dokumentaren, da, eller denne debatten som gikk på veggen, så sier disse ungdommene at det er så slitsomt, og alle forventningene, og andre inntrykk at de har så perfekte liv, at de er på sopptur, og så er de, lager de sushi, og så... Ja, men du vet jo at det er bullshit, så drit i det da. Drit, det er det som er mangelvaren her. Det er, du har ikke noe selvfølelse for at det du gjør er bra nok, eller at det du gjør... Du er deg! Det er der vi må starte. Ikke at folk... Det er helt idiotisk, jeg er helt enig. Jeg er enig i det er idiotisk å legge ut selfies og bilder av at ting er så nice, men la folk gjøre det. Så lenge du har en selvfølelse og du liker deg selv, så går jo ikke det inn på deg. Men hvis hele tiden du føler at du måles mot hva andre gjør, og du ikke gjør noen ting, ja, men da er det jo det som er problemet. Få noe innhold i livet ditt, opplev noe liksom, gjør noe, få deg noen erfaringer, vær litt vågal og prøv ting. Det er så slitsomt at folk legger ut selfies. Åh. Og det er en annen ting som irriterer meg, er jeg på min iPhone har bildet av meg selv som bakgrunnsbilde. Det er mitt bakgrunnsbilde, og folk blir helt, hva er det bildet av deg selv? Du kan ikke ha bildet av deg selv, hva skal jeg ha bildet av? Jeg har ingen i livet mitt. Jeg har ikke kjæreste, jeg har ikke noe hund, katt, hva annet skal jeg bilde av for det andre? Så du legger jo selfies hele tiden på Instagram, på Facebook, men at jeg har bildet av meg selv på min telefon, som du må gå aktivt bort til, fysisk bort til, og trykke på for å oppleve det bildet av meg. Mens du presser det teite trynet ditt i fjeset på alle som logger seg på sosiale medier, at de der Snapchat-ene dine, med at du skal på fest, eller er på vors, med det forpurte skålebildet med hodet ditt på skakke. Hvor mange sånne bilder trenger jeg? Jeg trenger null! Det er et større problem enn at jeg har på min mobil bildet meg, og det er praktiske grunner, for når det ligger mobilet på et bord, du sitter på kafé, så er det sånn, hvem sin telefon er det? Trykker du på min? Det er bildet av Joachim, det er Joachims telefon. Men hvis jeg skal se et bilde av en dame eller en fyr aldri møtt, hvordan skal jeg vite at du har kjæresten din der, hvordan skal jeg vite? Å, den katten stemmer. Nå vet jeg hvem. Det er bare praktiske årsaker. Så drit i at jeg har bildet av meg selv på telefonen, det er praktiske årsaker til det. Og det er også en trend jeg ikke har. Og den selfie-trenden blant kjendiser synes jeg bare er helt håpløs. Altså, det tar vekk magien av at du er artist. Din arbeidsplass er at du er på scenen, og du står foran 40 000 folk, og så tar de selfie av seg selv med publikum i bakgrunnen. Jeg bare sånn, hvor mye bekreftelse trenger du, holder det ikke? Altså, må du legge ut det bildet for å få 100 000 likes? Er det ikke verdi nok at det har kommet 40 000 på konserten din? Altså, hvor mye bekreftelse trenger du? Hvor usikker er du? Trenger du trøst, du da? Åh, takk, jeg får ikke noe oppmerksomhet. Jeg er egentlig sånn trist inni meg, og det at dere kommer på denne konserten min er bare 40 000 her. Jeg føler meg, jeg er egentlig litt lei meg. Du må også legge det på Instagram. Nei, det må du ikke. Det tar vekk hele magien. Så du er like stalka på at det er en stadion med 40 000 som de andre 40 000 som er der for å se deg. Jay-Z. Nå sier jeg Jay-Z som et eksempel, ikke som at Jay-Z har gjort det, men jeg har sett artister som legger ut selfies fra teaterforestillinger de har hatt. Det kom fullt hus for å se deg. Er ikke det nok for å gjøre deg lykkelig? Så er det jo ingenting som kommer til å gjøre det. Og så har de hashtag my show, the crowd, so happy, I love you, selfie, amazing, the best. Hvem i helvete er det som søker opp hashtaggen the crowd? Du skal gjerne sette noen bilder av crowd. Og så er det de som har også hashtag foran it's,
Foran hvert ord. Hvem som tar og går på Instagram for å søke etter? Finnes det noen bilder med ordet it's? Det skulle jeg gjerne sett mange av. Nerd! Så budskapet denne gangen kom deg på tur. Snakk høyt på kafé om intime ting, så jeg får noe inspirasjon. Og hvis du skal på Halloweenfest, kle deg som noe skikkelig skummelt. En konkret idé, i tillegg til alle de jeg hadde for deg. Du kan bruke alle, jeg skal ikke ta og saksøke deg for det. Off for grabs. Men ekstra tips, helt på slutten. Rockering-gutten fra Norske Talenter. Rockering-gutten, 15 år etter. Etter han har vært på turné, var han kanskje varmet for Rune Rudberg rundt i landet. Kled deg som han. Det blir en sånn hybrid mellom rockering-gutten og ser det som Hank von Helvete. Rockeringen går ikke rundt, den henger der. Det et fett kostyme. Men tusen hjertelig takk for at du hører på. Det gjør meg enormt glad at du gidder. Og ta gjerne en tur innom iTunes og putt som stars på podcasten så den blir rata. Så kanskje enda flere også får være med og høre. Så har du noen stjerner å avse, eller? Gå gjerne på iTunes og gjør det. Og hvis ikke, all good. Takk for meg, og vi høres igjen om en uke!